Cecilie, det ikke noe tvil om at kampen mot Gjør I Larvik så var det også mye bra. Hva synes vi skal ta med oss inn til kampen I morgen? Jeg synes spesielt den måten vi startet kampen på. Vi startet godt bakover. Og jeg synes at vi kunne merke at Gjør hadde respekt for oss fra starten. Og vi vet at den ligger der selv om de ypper seg I andre rand til slutt. Så jeg tror vi skal bruke den og så rett og slett bare glede oss over kampen I morgen og kjenne at her alt åpent. Det Ja, jeg synes kanskje Gjør enda mangler et par hakk på sin toppform, og vi har absolutt muligheten å slå dem. Sett fra bakerst I målgården, så vi vel påstå at vi kanskje skulle vært skarpere på å utnytte kontramulighetene våre. Ja. Det hakk å gå på? Ja, absolutt det hakk å gå på. Vi burde kjøre mye mer, og jeg tror det noe vi må aktivt tenke på alle sammen I morgen når vi går inn I kampen, at den ballen skal fortest mulig fram. Svinfort, så det... Så ja, nei, jeg tror det kan være nøkkel til seier, og det kanskje det Larvik aller best på.